Velkommen til min kanal. I dag så tenkte jeg å ha en litt mer sånn laid back, litt chill video hvor jeg bare prater og forteller dere mine tips til videregående. Det er jo nå 2 år siden jeg lagde mine tips til ungdomsskolen-videoen. Og derfor så tenkte jeg at i dag så kan jeg jo da lage mine tips til videregående. Jeg startet jo da på videregående for 2 år siden. Herregud, dette er så rart å si det, for det føles ut som det var i går. Jeg hadde jo da en ganske vanskelig start. Videregående var ikke helt som jeg hadde tenkt at det var på forhånd. Jeg hadde tenkt at videregående var mye som ungdomsskolen. Kanskje bittelitt mer vanskelig, men ikke noe særlig vanskeligere. Jeg vil si at jeg hadde ganske høye forventninger da, til jeg startet. Og så startet jeg, og så fikk jeg en litt tøff start, og så fikk jeg litt sånn hetta da. Men så, utover året og utover andre året, jeg føler på en måte at jeg knakk koden. Det ble enklere og enklere på skolen, og i tillegg så ble det også enklere og enklere alt det rundt. Så det er det jeg tenkte å gi dere litt tips om i dag. I starten da, når du starter, så er det veldig viktig å ikke gjøre sånn som meg, og få panikk. For alt er veldig, veldig nytt. De første 2 ukene på videoene er vanskelige. De er tøffe, de er slitsomme. Mange starter nok med andre enn de gikk med på ungdomsskolen. Og har sikkert følt mye på det at det er dumt. Så kan det være vanskelig å skulle gå over til helt fremmede folk. Og begynne å snakke med de og bli kjent med de. Det er det jeg vil oppfordre til. Å prøve å gå over til noen du ikke kjenner da og si hei. For det første så kan det jo hende at den du sier hei til at det kan bli en veldig god venn av deg senere. Tenk hvor glad den andre personen blir da for at akkurat du tar kontakt. Og viser at du har lyst til å bli kjent med den andre. Og selvfølgelig, det kan jo hende det ikke fungerer, men allikevel så kan det jo også hende det fungerer. Den første året så tror jeg at jeg sov etter skolen hver eneste dag, hele året. For jeg var så sliten, og det hadde jeg aldri gjort tidligere. Men jeg var så utrolig utslitt. Absolutt døgnet rundt. Og det er kanskje noe jeg vil ikke anbefale dere å gjøre, for man blir rett og slett bare enda mer sliten av å sove hele tiden. Men hvis det er det du trenger for å komme deg igjennom, så gjør det. Og i mitt tilfelle så var det jo det. Og for å komme deg litt bedre gjennom første året, så har jeg noen tips til det også. Og det er at man ikke skal utsette lekser og øve til prøver til siste dagen før man har prøven. For det kan fort hende at du har veldig mange prøver på en uke. Kanskje til og med 5 prøver på en uke. Når du i tillegg har lekser da, som mange også opplever å ikke ha på ungdomsskolen. For min del i hvert fall så gjorde det at karakteren min sank. Og det angrer jeg veldig på den dag i dag, at jeg ikke forberedte meg bedre og tok skolen mer på alvor første året. Fordi det har faktisk ganske mye å si for meg i dag, hva jeg gjorde første året på videoene. Men allikevel, ikke vær for opptatt av det med karakterer. For ikke la det styre hverdagen din, at du ikke skal være med venner, at du ikke skal gjøre ting som gjør deg glad, da. For da blir det fort en sånn ond sirkel, at man blir veldig deppa, eller at man blir enda mer utslitt, fordi det eneste man tenker på er skole. Det vil jeg absolutt ikke anbefale på noen som helst måte. Man må klare å balansere det da, sånn at det ikke blir for mye av det ene eller for mye av det andre. Så tror jeg det er en veldig, veldig god ting. Og til det med karakterer også, ikke få panikk selv om du kanskje får en dårlig karakter i starten av året. For det jeg har opplevd på videregående, så er det at lærere er mye mer åpne for det at du kan på en måte utvikle deg da, i løpet av et år og bli bedre. Så nødvendigvis den karakteren du hadde i starten av året, er jo ikke den du har i slutten av året. En annen viktig ting, ikke spill Tetris i hver eneste time. Jeg vet hvor mye det kan friste når læreren din prater om, jeg vet ikke, ultrastråling og andre mulige ting. Bare prøv så godt dere kan å holde dere unna. For dere aner ikke hvor mye jeg angrer på at jeg spilte Tetris hver eneste time. Jeg skjønner ikke helt hva jeg drev med en gang, så ille var det. Så det anbefales ikke. Så tips til førsteklassinger, det blir bedre. Det blir mye, mye bedre. Og det er veldig viktig å ha det i bakhodet, for jeg trodde jeg skulle gi opp en stund der, for det var jo så vanskelig, men det ordner seg. Det gjør virkelig det. Andre året, når du får kommet ordentlig inn i det, så er det mye enklere enn det er i starten. Til de som føler at det er veldig feil linje, starter på noe, og så finner du ut at, oi, det her er jo ingenting for meg, ja, det her har jeg ikke lyst til det hele tatt. Ikke få panikk, det er ikke verdenskrise. For hvis du går
yrkesfag, så kan du alltid gå de to årene på yrkesfag. Og så kan du ta et tredje år påbygg. Da får du generell studiekompetanse, sånn som alle de som har gått studiet. Og så er det også en frist, jeg tror det er høstferien eller noe sånt. Og så lenge du bestemmer deg før den fristen, så kan man som oftest få bytta linje. Og jeg kjenner flere som har gjort dette, og jeg kjenner også flere som har gått hele første året, angret og så bytta etter det. Det er virkelig ikke verdenskrise å gå et år ekstra. Det er ikke verdenskrise å velge feil. Når man velger dette, så er man 15 eller 16 år. Jeg vil bare anbefale å senke skuldrene, slappe av, for det ordner seg alltid til slutt. En ting som jeg er veldig, veldig opptatt av, mange tør ikke å gå til helsesøster, tør ikke å gå til rådgivere. Man tenker at det er noe alvorlig å gå dit, at for å gå til helsesøster, for å gå og snakke om noe, at du må ha så utrolig vanskelige problemer. Men sånn er det absolutt, absolutt ikke. Har du det vanskelig, sliter du med forskjellige ting, så kan det absolutt hjelpe å snakke med noen som ikke er noen som kjenner deg, og som vet hva de snakker om, som kanskje kan gi deg litt tips. Bare det å åpne seg opp til en annen person, det kan bare hjelpe så ekstremt mye. Uansett hva du sliter med, så vær så snill og snakk med noen om det. Ofte i hvert fall, så er det veldig enkelt å få snakke med noen. Du trenger bare rett og slett å sende en melding, eller en mail. Si at du kanskje kunne trengt en time, og dette her er gyldig fravær, og det er et veldig, veldig fint tilbud, som jeg tror det er alt for få som benytter seg om. Så til en annen litt sånn morsom sak. Jeg kan jo fortelle en liten historie. I fjor, så gikk jeg inn på banken min for å se hva jeg brukte penger på, og så videre. Det her var i løpet av en måned da. Så jeg 600 kroner, nei, hva jeg brukte det på. Og så gikk jeg inn, og der sto det kantina på videregående skolen jeg går på. 600 kroner, en måned, kantina. Og det verste med det hele, det var det at jeg følte ikke at jeg hadde brukt penger i kantina en gang. Jeg følte at jeg hadde vært flink den måneden igjen. Det viser hvor skummelt det greiene er. Så bare greia, ta med dere mat hjemmefra, hold dere unna kantina, spesielt Big Bite, anbefales for å si det sånn. Da håper jeg at dere likte denne litt annerledes type videoen. Jeg føler jo at jeg har kommet litt lengre enn da jeg lagde denne videoen for 2 år siden. Om dere har lyst til å se den nå, så legger den i infoboksen. Og hvis du liker sånne her type videoer som er litt sånn laid back, koselige, hvor jeg bare prater, så gjerne gi en tommel opp, og så skal jeg lage enda flere videoer. Det kommer til å komme video hver lørdag, 3, så ses vi i min neste video.